Heimsma 5, Javnstøða millum kynini. Javnstøða ikke best en grunnleggjande mannarættur. Javnstøða tryggjar okkum pláss i samfellanum og styrkir borardega vøkstur og futjarlega vøkstur i heiminum. Det hevur tutning at sia at öll hava rætt til javnstøða. Særliga gentur og kvinnur kring i heiminum kjenner avleiingarnar av manglande javnstøða. Tøy nekk etter at berjast fyrir det. Hvert 15 sekund blir en jente omskåren omkring i heiminum, og framvegis det 100 land i heiminum her kvinner ikke har lagt til å gjøre samme arbeid som menn. Og hver året blir det 12 millioner jenter under 18 år bostadgifter. Bare i Mosambik hender dette for 48% av jentene i landet. Ta samtidig landet for stotten en lov og skal banne badnagifter. For det første år jentene ganger skolen får det 11% mer i lønn, og tar kommer ut av arbeidsmarknaden. Tøy skal Javnstøða være vid til at sitte at jenter slipper i skolen, at det ikke gjøres mammor og alt av ungen aldre, og tøy misser flere år av skolebønge. Stor fremsteg å hent i Javnstøðene med den kynene senest 20 årene. Flere kvinner kommet ut av arbeidet, og flere kvinner lottekker i politikken. Men kvinner og jenter kring heimen opplever framveis av bare for mismåne. Heimsma 5 et mål om å få Javnstøða mellom kynene. Og av tog kvinnkynne mest utsett, legger Heimsmalet særligandent av styrke rettendene og målegger til jentene og kvinnene. Strøye Javnstøða har en lenka og tikva søve. Og i Danmark og Førjum fikk kvinner velrett under 1915 som tvei at de var første London i heimen. Men eisen i London, som langt ikke har arbeidet nybust ved Javnstøða, skal framholdende arbeides. Og i Danmark tale av mannen som Lars, hakre enn tale av kvinnelige stjårene. Tann Javnstøðan som søknast ved ekter kring heimen, JTL av politikerne lovtjøva til tess at sitte rettendene til jefton og kvinner. Manglande Javnstøða mellom kynene forar for de hinnom heimsmalene. Jenter kunne ikke få en diktagå i oppbygging om der ikke ville javnsettar vid dranger. Kvinner kunne ikke røkka sømmelig arbeidsomstående før de ville javnsettar vid menn. Og jenter og kvinner kunne vanta at være meivi utsettar og sårbare i konflikten og mannlokken enn motsatta kynene. Men de målegane og rettendene til jentene og kvinnene være styrst, virker det fire styrstja og skunta under arbeidet ved hinnom heimsmalen. Tog ikke heimsmal stender ensamalt, og sammen kunne de brøyta heiming. Om du vil vite mer, kan du vite heimasøyene snær.fo, framskak heimsmal.